Hun ble stående lenge, urørlig, og stirre på knoklene. Som om de ikke burde ha vært der. Det burde kanskje ikke hun heller. Hun trodde at det kunne være ei søye som hadde druknet. Helt til hun kom nærmere og så menneskeskallen halvveis nedgravet i sanden, sammen med omrisset av et menneskes brystkasse. Ribbeina stakk opp fra sanden, og lenger under kunne man ane konturen av hofte og lårbeina. Skjelettet lå på venstre side, og hun kunne se den høyre siden av hodeskallen, en tom øyehule og tre tenner i øvre del av munnen. En av tennene hadde en stor sølvplombe. Det var et digert hull i selve kraniet, og hun tenkte automatisk at det måtte ha blitt lagd av en hammer. Hun bøyde seg ned og stirret på hodeskallen. Nølende stakk hun en finger inn i hullet. Kraniet var fylt med sand. Hun visste ikke hvorfor hun begynte å tenke på en hammer, og hun syntes selv tanken var fryktelig, at noen skulle ha blitt slått i hodet med en hammer. Men hullet kunne også være større enn et hammerslag. Det var på størrelse med en fyrstikkeske. Hun bestemte seg for å holde seg unna skjelettet. Hun fant fram mobilen og valgte et tretallsnummer. Hun lurte på hva hun skulle si. Det var på en eller annen måte så totalt uvirkelig. Et skjelett slik langt ute på det som hadde vært en sandbunn i et vann. Dessuten var hun ikke i så god form. Hun tenkte mest på hammer og fyrstikkesker. Hun hadde vanskeligheter med å konsentrere seg. Tankene hennes raste rundt og rundt, og hun strevde med å samle dem. En av grunnene var nok at hun var bakfull. Hun hadde tenkt å være hjemme hele dagen, men så hadde hun ombestemt seg og gikk opp til vannet. Hun hadde overbevist seg selv om at hun måtte sjekke måleren. Hun var forsker. Hun hadde alltid villet bli forsker, og visste at man måtte følge måleinstrumentene nøye. Men hun var virkelig maroder, og tankene var alt annet enn logiske. Vannverkets årlige fest var blitt avholdt kvelden før, og så hadde hun tatt et glass for mye, slik hun av og til kunne finne på å gjøre. Hun tenkte på mannen som lå hjemme i sengen hennes, og visste at det var på grunn av ham at hun hadde gått opp til vannet. Hun hadde ikke lyst til å våkne med han hjemme hos seg, og håpet at han var dratt når hun kom tilbake. Han hadde fulgt henne hjem etter festen, men han var ikke akkurat noen spennende fyr, i likhet med alle de andre hun hadde møtt etter skilsmissen. Han snakket knapt om noe annet enn platesamlingen sin, noe han fortsatte med selv lenge etter at hun hadde sluttet å virke interessert. Så sovnet hun i stolen i stuen. Da hun våknet, så hun at han hadde lagt seg i sengen hennes, der han lå og sov med åpen munn, kun iført en bitte liten underbukse og svarte sokker. «Øyeblikkelig hjelp», sa en stemme i mobilen. «Jo, jeg vil melde om et skjelettfunn», sa hun. «En hodeskalle med hull i.» Hun skar en grimase. «Helvetes bakfylla!» «Hvem sier noe slikt? En hodeskalle med hull i?» «Hva var navnet?» sa den uberørte stemmen i nødtelefonen. Hun fikk skikk på de ustyrlige tankene sine og fortalte hva hun het. «Hvor er du?» «I Kleifarvatn på nordsiden.» «Fikk du kran i garnet?» «Nei, det ligger begravd i sandbunnen.» «Driver du med dykking?» «Nei, det stikker opp fra bunnen. Ribben og hodeskallen.» «På bunnen av vannet?» «Ja. Hvordan kan du se det da?» «Jeg står nå her og ser rett på det.» «Jeg dro det i land.» «Nei, jeg har ikke rørt det.» Løy hun uten å tenke seg om. Det ble stille i den andre enden. «Hva er nå dette for noe tull?» sa stemmen, som nå lød sint. «Er det en slags spøk? Vet du hva en slik spøk kan koste deg?» «Det er ingen spøk. Jeg står her og ser på det.» «Så du kan altså gå på vannet?» «Vannet er borte», sa hun. «Akkurat her er det ikke noe vann lenger, bare sandbunn. Jeg er hydrolog ved vannverket. Jeg var i gang med å lese av nivåmålerne da jeg fant dette skjelettet. Det har et hull i skallen og ligger for det meste nedgravd. Først trodde jeg det kunne være ei søye.» «Ei søye?» «Vi fant en her forleden, en som hadde druknet i vannet her for lenge siden, da det var større enn nå.» Det ble taust i den andre enden. «Bli stående der», sa stemmen til slutt med en viss tvil. «Jeg sender en bil ut til deg.»